Så i dag skal dere få se en bitte liten innkjøpsvideo. Jeg har bare et par ting å vise dere. Men jeg er veldig spent av disse tingene, så jeg tenkte vi lager en video på det. Så jeg var en liten tur på Colas i dag. Jeg var med noen venner, eller jeg var med bestvennen min, sjefen min og hennes venner. Så det var veldig koselig. Og i tillegg så møtte jeg en super søt seer på hennes. Jeg husker ikke hva hun heter. Jeg er så sinnssykt dårlig på navn, så jeg beklager ikke hva hun heter. Men hvis du ser på denne videoen, så kommenter nære hva du heter og at du så meg. Sånn. Det var super hyggelig å møte deg, og at du så videoene mine, de gjør meg bare så glad, og jeg elsker det for å komme opp til meg. Selv om jeg virker kanskje litt sånn flau, eller kanskje litt sånn bitchy eller noe, men bare komme opp til meg uansett, fordi jeg synes det er så hyggelig å komme opp til meg, og jeg synes det er kjempekoselig å vite hva dere heter, og bli litt kjent med dere som ser på videoene mine, og ikke bare at dere blir kjent med meg. Så jeg synes det var kjempehyggelig å hilse på deg. Da startet jeg med Hennes Maurits, og jeg har en Hennes Maurits-pose, veldig spennende. Så jeg kjøpte bare én ting for Hennes. Det er rett og slett fordi jeg skal til Berlin om 10 dager. Så jeg prøver liksom å cut down, og jeg fikk lønn i dag. Og jeg fikk litt mindre enn jeg hadde trodd, så ja. Så jeg prøver liksom å holde litt bak sånn at jeg har nok penger til det. Ok, så den ene tingen jeg kjøpte på Hennes er denne kjolen her. Og det er en sånn singlet-kjole. Den er svart, og så har han, du kan ikke se det da, men han har blonde, og så går han blonde. Det er et blondestoff, og så går han ned i sånn flowy materiale. Den er super dup og fin, veldig flatterende. Går inn i midjen, det liker jeg. Og så har han sagt sånn korsettknapper, BH-ting foran her, som jeg synes er veldig fint. Og den har kostet 200 kroner, og jeg prøvde den ikke rett og slett, fordi sånne kjoler pleier å gå ganske greit uten å prøve. Og jeg har den i en størrelse 36, hvis noen lurte. Og jeg har sett på denne kjolen her i ganske mange uker nå, og så har jeg gått frem og tilbake på den og tenkt liksom, er den for simpel, eller kommer jeg til å like den? I dag tenkte jeg bare, vet du hva, nå har jeg fått penger, så nå kjøper jeg den. Og den er superfin, og jeg gleder meg til å bruke den med kanskje dette smykket her, et litt sånn stort chunky smykke, og en blazer eller noe sånt, så yay, så kjøpte jeg den. Og det var den ene tingen jeg kjøpte på Hennes Maurits. Så var vi inne på Gina Tricot, og jeg elsker Gina Tricot sitt jewelry section, typ. Jeg elsker smykkene og alt sånt der fra Gina Tricot. Så har jeg en liten sånn. Og jeg pleier egentlig bare å kjøpe den når det er på salg, for det er så sinnssykt dyrt ellers. Så jeg pleier bare å kjøpe den når det er på salg. For nå var det sånn alt som hadde rød lapp var 19 kroner, så jeg bare, yes please. Så alle fire kjøpte ganske mye. Ok, så det første jeg kjøpte, de her Østensøtte, og så utrolig meg. Så det er disse, en pakke med 3 par sånn neon kors. Og det er rosa neon, green neon, og grønn neon, og gul neon. Og jeg synes de er superfine. De koster 19 kroner. Så kjøpte jeg den ringen her, det er ganske sikkert ikke ser den så veldig godt. Det er et kors, og som dere vet så elsker jeg kors. Og jeg tenkte jeg bare skulle bruke den på lillefingeren, fordi at jeg har pølsefingre, og passer ikke størrelse smål. Det er sånn, den her går liksom ikke lenger enn midten av fingeren min. Så jeg tenkte det var en veldig søt, liten, sånn delikat lille ringfinger da. Lille ringfingerring. Så ja, jeg kjøpte den, og den kostet 59, den var ikke på salg, men den var veldig søt, så jeg skulle ha den uansett. Og så kjøpte jeg et par med øredobber, som jeg synes er supersøte, veldig trendy, veldig simple og enkle. Og det er noen sånne små pyramider, på en måte. Det ser ut som en slags nagler, bare at de er hule. Ja, så de er supersøte, veldig simple, enkle, fine til hver dag, men de var så billige, og de er veldig, veldig kule. Så jeg kjøpte disse her. Så den siste plassen vi var på, eller siste plassen vi kjøpte noe på, var Mac. Så jeg kjøpte bare 2 ting, fordi jeg skal jo til Berlin, som sagt, og der har du jo Mac. Så jeg kjøpte 2 ting, og den ene ting er limited edition, så jeg tenkte jeg ville kjøpe den med en gang. Så, ja, hvis dere ikke har sett, så ser en Mac-pose sånn ut. Ikke så veldig eksklusivt, men ja, den ser sånn ut. Og så kjøpte jeg 2 ting, og jeg er så forelsket i begge to. Ok, så jeg kjøpte en leppestift og en mineraløyenskygge. Jeg kan vise deg øyenskyggen først. Den er i fargen Invincible Light. Og den er så utrolig fin. Den er fra Heavenly Creatures Collection, hvis det er det han heter. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror han heter Heavenly Creatures Collection eller noe sånt. Så det er denne utrolig fine mineraløyenskyggen. Og jeg kan ikke beskrive den. Det er liksom gull, lilla, lyselilla og sånn champagne sammen, sånn swirler. Åh, den er så fin. Jeg holdt på å dø i butikken. Jeg tror både meg og Pernille, sjefen min, kjøpte den her. Så ja, jeg elsker den her, og den går så 185 kroner. Ja. Så den neste jeg kjøpte på Mac er den leppestiften her i Up the Amp, tror jeg den heter. Ja, Up the Amp.
Og det er en utrolig fin plomme lilla farge. Og det er ingenting som er liksom dette, og den ser sånn ut. Og den er skikkelig cray-cray hvis du liksom tar den på helt pigmentert sånn. Men hvis du bare tar den litt på leppene, så blir den veldig, veldig fin og utrolig. Og jeg gleder meg veldig til å bruke den her. Jeg har ingenting som er likt, og den er veldig sånn ut av min komfortzone da jeg går. Ok, så det var alt jeg hadde vist dere. Jeg vet det var ikke så veldig mye, og det her var en veldig kort innkjøpsvideo. Men jeg håper dere likte den uansett, og likte tingene, og sjekk ut den Heavenly Creatures Collection, for de har sykt mye fint. Men nesten alt var utsolgt, så jeg var veldig glad at jeg fikk plukket opp den amazingly øynestryggen her. Den var også sykt fine. Så ja, jeg håper dere likte den videoen, og til snakkes med. Ha det bra! Det var super duper duper fin og veldig sånn ut av min komfortzone, for jeg pleier egentlig bare å gå med wow! Everything just disappears! Ja, alt sammen bare blåste vekk, så jeg måtte redde det litt.